Der er vi, der er vi, der er vi! Ja! Så fint. Det kan jo bli så stivt at du kan snu altså bolle på hodet, ja. Og så vil det ikke falle i gulvet. Hvem sier så? Ikke sant, Ole Martin? Ja, det helt riktig. Når du pisker marleng, så blir den så stiv, og den skal altså bli så stiv at du kan holde den over hodet, uten at den skvetter i hodet på deg. Men da vil jeg piske litt langsommere enn det du gjør nå. Legg bakepapir i bunnen av en stor springform. Og fordel massen i et jevnt lag over bunnen. Da skal vi dundre det opp i denne formen her. Med litt sånn bøying Markus, i kantene der også. Litt fancy. Du har glemt bake... Er ikke en helt A4-type. Ja, som gjenspeiles i hvordan en kake her skal bli, da. Okay. Skal vi se det. Jeg tror det er greit, ja. Deigen ser litt tung og kompakt ut, og det kan være resultatet av din leking med oppskriften. Men du, er ikke noe du har glemt nå? Skal... Helvete, jeg glemte å legge bakepapir i bunnen! Ja, prøvde å si fra. Jeg skulle gjerne hatt litt smør der også. Ja, men vi satser på at den... Vi satser på at den er god. Hva? Ok, plasser formen midt i stekeovnen, og så steker vi den i 20 minutter. Vi legger den. Ha det! Ha det! Da er bunnen i ovnen uten bakepapir. Hva nå? Bort med deg. Bort med deg, ja. Bort. Oi, fucking! Hva? Nei! Hva skjedde? Okay, dette er jo ikke bra. Nå kommer stressen. Ja, ja, ja. Oi, se på den munnen! Ja. Er det sånn den skal være, eller? Ja, faktisk. Den er akkurat sånn som... Vet du hva, jeg gidder ikke å ta den ut derfra heller, for jeg tenker jeg kan bare kjøre den kremen oppå der. Ok. Du kan servere kaka i den formen, men du er nødt til å kjøle ned formen før du heller den smeten over. Hvis ikke, så kommer den smeten til å spreke. Og nå blander du kremfløte og eggedosis. Hva leter du etter nå? Nå leter jeg etter noe jeg kan legge gelatinplatene i. Den her, for eksempel. Den er bra. Flat og god. Akkurat som en gelatinplate. Mm. Sånn. Da har vi 4 gelatinplater. Skal vi se, helt smeltet i 0,5 dl kokende vann. Minimalt sannhet dette her. Jeg tror nesten vi er der allerede. Sånn, men nå koker den, og så nå kan den begynne å knuse daim faktisk. Vi har kommet såpass langt. Aha. Og da bruker jeg rett og slett en teknikk. Få se. Som kalles for slag. Jæra, jæra! Det blir perfekte biter av det der. Og det gjør litt vondt, men det er allikevel en del av sjelen du ligger oppi. Ja, men den gelatinen... Oi, den... Fader, jeg vet hva. Nå tror jeg at jeg stekte den litt for hardt. Litt for hardt. Nå har det latt seg smuldre inni der også. Ja. Altså, gelatinen skal ikke koke, den skal forsiktig smelte. Altså, her er det bare å begynne på nytt. Det er absolutt høy feilmargin her nå. Veldig forsiktig. Tynn stråle. Nå bærer det. Nå har det allerede. Da vet du hva, jeg føler jeg har tapt allerede nå, faktisk. Det skiller seg sånn, og jeg tenkte at det skulle være mer sånn jevn krem. Markus, denne røra har sprukket noe så voldsomt. Altså, her har du pisket kremen alt for mye, som gjør at det blir smør, og så går alt det andre flytende bare rett ut i alle kanter. Dette her er helt forferdelig, rett og slett. Begynn på nytt. Ja. Så renner, ikke sant? Det er ikke riktig der. Det ser jo ut som om jeg har lagd eggerøret. Det var det her jeg fryktet. Ja. Der har du en klump midt på diamond. Du har noe flytende gelatin eller hva det er som herger rundt. Vi prøver allikevel å fordele det jevnt over. Det så ikke helt riktig. Ja, du får sette det i fryseren og håpe på det beste. Vi setter det i fryseren. Ja. Det er fryktelig farlig. Dick! Der har du... En drømmekake. Godt du holder mot åpen, Markus.